Vi må gå og bli konfirmanter i Fyllingsdal kirke, fordi det er veldig koselig, mange gøye leker, mye forskjellige gøye temaer. Hva annet er det som kjekt med å være konfirmant i Fyllingsdal kirke? Møte Gunn. Møte Gunn, det meg som står bak kamera. Ja, masse god mat. Masse god mat, ja. Silje lager mye god mat. Nye vennskap. Nye vennskap, sant, ja. Melder dere på konfirmantundervisning nå. Ja! Yeah! Du får møte mange nye og koselige folk. Masse sosiale aktiviteter. Være med venner. Det er veldig sosialt. Alle kan prate konfirmasjon!